I utgangspunktet har jeg rigtig godt i utgangspunktet, men det er lite støy i traktor forhold til de andre traktorene, så er det voldsomt rolig og behagelig å sitte her. Så det gjør hverdagen grevlig enkel. Nå er vi på Varen gard, mellom Brusand og Ogna på Jæren. Jeg heter Tor Olsen og er fra Varden i Sirevåg. For det meste så driver vi utgraving av tomte og mindre rehab-jobber og dreneringsjobber og utanlegg. Så det er det vi driver med i Varden Maskin. Det er helt komplette traktor for det som vi driver her i Varden Maskin og Varden gard her. Så vi er kjempefornøyde med denne traktoren. På en vanlig dag så kjører vi ca. 28 timer til dagen. Det er det det blir til. Også. Ja, hvis det er travel, så blir det fort 12 timers dag også. Men normalt så er det 28 timer bak rattet. Kjørekomforten på S8-en er helt perfekt. Og jeg fikk den nye gode stolen i anfall. De gamle stolene så er dette hvor jeg sitter i en stressless. Og dette er helt behagelig å kjøre den hele dagen. Kjører kvelden også. Ja, for seg de andre traktorene jeg har hatt nå med giring og alt dette, så er det jo en helt ny hverdag for dere. Eller hverdag, som det heter her på Jæren, så du kan jo ikke få det bedre. Denne traktoren er perfekt for entreprenørbransjen og er vanvittig god oversikt. Og du har god kontroll når du kjører denne traktoren. Så den sterkeste traktoren jeg har hatt, så jeg merker det ikke i bakken eller noen ting. Oppfyllingen på Eiksenteret har vært helt perfekt. De er flinke mekanikere og flinke de som sitter i resepsjonen. Og du må ringe, så ordner de alltid opp for dere. Så når vi trenger de, så får jeg som regel alltid en demotraktor eller noe annet som hjelper meg. Så vi stopper aldri opp. Serviceapparatet, det er jo helt topp her på Jæren. Ja vel, Tor. Ja. Nå har du hatt denne 8S-en og kjørt den. Cirka 100 timer. Ja, i masse. Hva er erfaringene så langt? Helt perfekt. Vanvittig god å kjøre. Og den giringen er jo helt perfekt, så det er kjempegilt. Denne traktoren brukte du jo ikke så lenge på å bestemme deg for at du ville handle. Nei, det gjorde jeg ikke. Det er jo helt rett i, for jeg er ventet på den rette girkasten. Og så nå lukket de meg opp igjen, og så kjente jeg den gode stolen. Så da bare sa jeg at den skal vi ha. Ja. Så da kom han til gard. Cirka 10 minutter når du så han i butikken. Og så var ja, det noe sånt. 10 minutter, ja. Knapt nok. Det er 8,5. Så nå venter jeg på kargo, så at vi kan opp på loft og ha en god øl. Ja. Men det skal vi ta etter filmen. Etter filmen er slutt. Ja. Ja. Ønsker du mer informasjon om 8S eller Massey Ferguson, så må du ta turen innom ditt nærmeste eiksenter. På Varhaug.